Jeg skal nå gjennomgå de bolske reglene. Jeg skal starte med de åge-reglene som vi har her. Hvis man ser her, så kan man sammenligne åge-reglene med egentlig at du har en åbukk og sånn her. Det du sitter med her sånn er A gange med 0, det vil alltid gi 0. Det betyr at denne regelen er sånn. Den sier egentlig at det er veldig viktig når du har en åbukk, og hvis det er en av de inngangene som du ikke bruker, så burde du faktisk gjøre noe med den. Det du kan gjøre for eksempel er da å se på neste regel. Du har nemlig A ganger 1, det gir en A, og det betyr at du faktisk kan sette den inngangen du bruker til en høy verdi, nemlig en ener, hvis du ikke har tenkt å bruke den. Den neste regelen er jo A gang A, det er liten vits å gange eller åge det samme signalet med seg selv. Det vil altså rett og slett gi en A. På den fjerde regelen her sånn, så har du A gange med ikke A, det gir 0 bestandig. Og du kan si at den logikken der sånn, den er altså helt unødvendig å ha, og vil altså forsvinne fra uttrykket ditt. Det gjelder hvis det, den ikke-gang her sånn, kan være åga med en B og en C og en D også. Allikevel så vil hele det uttrykket med B, C og D, det vil også forsvinne. Hvis du forestiller at hvis jeg fortsetter å tegne og utvide denne boksen her litt, hvis jeg har en åkport som er litt større, og jeg får plass til et par, får plass til et C-signal også, og så har jeg en inngang til som jeg da ikke har tenkt å bruke, så jeg har bare signalet A, B og C, og så har jeg en åkport med 4 innganger. Så er det veldig viktig at den siste porten der sånn, den kan du enten sette til en ener, eller du kan gjøre sånn, kortslutte de to mot hverandre, sånn at de blir oppfattet som bare en inngang i stedet. Så det er en mulighet for å bruke en holdport med 4 innganger, og så bruker du bare 3 av disse signalene. Du kan si at når jeg tjuvkobler disse to sammen, så bruker jeg egentlig den regelen der sånn. A ganger A er lik A. I dette tilfellet så blir det jo C ganger C, og disse to inngangene blir som en inngang i stedet. Normalt sett disse åge-reglene her sånn, som du ser her sånn, de vil vanligvis inntreffe normalt sett etter at du har kjørt blant annet De Morgans, da pleier disse ofte å inntreffe at du sitter med A ganger A, blant annet, eller A ganger ikke A. Hvis vi går over på L-reglene, vi kan sammenligne med en L-port, og A pluss 0, det vil alltid gi ut en A. Så det er helt unødvendig, hvis jeg har bare disse signalene, å kjøre dette via en L-port. Her sitter jeg med A pluss 1, det vil alltid gi 1, fordi at jeg har en ene på den ene inngangen, og det betyr at i en L-port så vil det alltid være et høyt signal ut. Logikken her sånn er også helt unødvendig. Det betyr at den har ingen betydning i det hele tatt, for det vil alltid være en ene der sånn. Ja, A pluss A, på samme måte som med A-porten, så blir dette her helt unødvendig, og det er bare A alene som avgjør noe som helst. Det å bruke en L-port her blir helt unødvendig. Men samtidig her sånn får du mye av det samme prinsippet som for åkporten. Her har jeg A pluss ikke A er lik 1. Det betyr at når den her er her, A er lik 0, så vil jo A ikke være lik 1. Så uansett om jeg snur og vender på det A-signalet, så vil jeg få ut en ener. Hvis du ser på det uttrykket der sånn, hvis man holder på med sannhetstabeller og skal løse disse ved hjelp av boolsk algebra, så er det ofte det at man leiter etter det uttrykket her sånn, og danner på seg parenteser med A pluss ikke A. For da vet vi at det uttrykket det vil da forsvinne, eller den parentesen vil forsvinne. På lik linje her sånn kan du også se på en L-port, så er det ikke så viktig om du, hvis du da skulle ha for eksempel 4 innganger, sånn som på den åkporten her borte, så
det ikke nøye om du kobler den til noe i det hele tatt. Det viktigste er at du ikke har koblet den til fast en ener, for da vil det alltid bli en ener, og da er porten ubrukelig. Samme også her, sånn kan du på en måte kjøre og sammenkoble to innganger for å danne en inngang, og det er det uttrykket der sånn som uttrykket der som sier dette. Du kan koble sammen, har du A, B, C og en D-inngang, og så skal du bare bruke tre av de, så kan du koble to av de sammen for å danne en inngang. Hvis man går på ikke-reglene, så ikke de så voldsomt vanskelig. Det hvis du har en ikke-nuller, så må det jo være motsatt, nemlig en ener. Har du en ikke-ener, så må det jo være nuller. De neste er sånn, der står det A, ikke, ikke, og fra De Morgans teorem så vet jeg at to sånne ikke-strekker forsvinner, og vi sitter bare med en A. Her sitter jeg med A, ikke, ikke, og ikke, en, og da vet jeg at jeg kan fjerne to av disse strekene, og så sitter jeg med A, ikke. Jeg kan pervis bare fjerne to og to like lange strekker. Så det gikk vi også gjennom på De Morgans teorem. Ja, noe mer å si om dette før jeg går videre? Nei. Det er egentlig ganske enkle regler, men bare legg merke til at det A pluss ikke A, til, og tilsvarende uttrykk, er det vi alltid leter etter når man forkorter etter å bruke en sannhetstabell. Mens et par av de andre, sånn som A ganger ikke A, eller A gang A, og disse tingene her, de bruker man ofte etter å ha kjørt De Morgans. Hvis man går videre, så kommer vi til et par andre regler. Du har noe som heter omskiftingsregler, som du vil finne her sånn. Det ikke noe hokus pokus, men reglene sier bare at det er samme hvilken vei du skriver disse bokstavene. Det ikke en bestemt rekkefølge de kommer i. Jeg pleier vanligvis å skrive det i alfabetisk rekkefølge, og det bare for å holde orden. Ikke noe annet. Her sier jeg at A pluss B er det samme som B pluss A, og så videre. Så hvilken rekkefølge du skriver disse uttrykkene, det spiller ingen rolle. Det er omskiftingsregler. Bare til å legge merke til det, at du kan skrive det i hvilken rekkefølge du vil, men for ordens skyld så velger jeg å skrive det i alfabetisk rekkefølge. Vi har noen assosiasjonsregler. Og de sier at A pluss parentes B pluss C er det samme som A pluss B inn i parentes pluss C. Og totalt sett så kan man jo også bare gå videre med den der og si at alt det der sånn, det er jo det samme som A pluss B pluss C også. Så ikke akkurat en veldig viktig regel, men den står nå der. Og er vel noe som automatisk vil bygges inn i huene deres. Hvis du ser her sånn er det med riktig nok åkport, og da er det A ganger parentes B ganger C, sluttparentes, er det samme som A ganger B i parentes ganger med C. Og vi kan også gjerne skrive den også på en annen måte. A, B, C. Den gikk å ha med gangetegn en gang. Så assosiasjonsreglene, det er liksom ikke noe man trenger å gå og huske på. Man vet man kan løse opp parenteser, akkurat som i matematikken. Så det er fullt mulig. Vi har noe som kalles for distribusjonsregler, som vi har nederst til venstre her sånn. De sier at A pluss BC kan du dele opp i to parenteser, nemlig til A pluss B gange med en annen parentes, hvor det er A pluss C. Du kan altså dele dette opp. Normalt sett er det ikke sånne ting man trenger å gå rundt og huske på, den inndelingen her, sånn, for det vil vanligvis løse seg selv når du begynner å regne ut dette. Vi har også en annen regel, at A gange med en parentes, B pluss C, er det samme som AB pluss AC. Det vi egentlig gjør da, er at vi tar jo først A og ganger da inn med den B'en der, pluss A gange med den andre bokstaven, som er C i dette tilfellet. Så du kan si at det sier seg selv. Hvis du ser på den øverste regelen her igjen, da, og går litt tilbake til den, kan du selv tenke at hvis jeg prøver nå å gange ut disse to parentesene, så tar jeg A gange med A, A gange med C, pluss B gange med A, pluss B gange med C.
Og hvis jeg tar og gjør det, så vil jeg sitte her sånn med A, A, pluss A, C, pluss A, B, pluss B, C. Den A der, hvis man går tilbake på de reglene som var på forrige side, så jo A gang med A, det det samme som A. Så jeg sitter her sånn, med en A på utsida. Det sånn, pluss A, C, pluss A, B, pluss B, C. Nå det sånn at den A her, den alene, og jeg kan ta og trekke den A utenfor en parentes, og da vil jeg sitte med A, og inne i parentesen vil jeg sitte med en ener, der den A var, pluss det uttrykket her sånn, da vil jeg sitte igjen med C, pluss, tar ut A herifra, så vil jeg sitte med B, og så tar sluttparentes, pluss B, C. Og du ser her, det tallet her sånn, hvis man går tilbake til reglene som var på forrige side, så vet vi at det A pluss 1, det jo det samme som 1 hele tiden, sånn at det uttrykket er sånn, her har jeg riktig nok tre innganger, men den ene av den inngangen på den L-porten her, den står konstant 1, og det betyr at den vil alltid være like 1. Nå kommer den menyen opp igjen, ja. Det like moro hver gang. Så den her kan vi rett og slett stryke, sånn. Og da ser vi at jeg sitter igjen med A her, pluss B, C. Og det den øverste regelen her sier jeg. Så vi skal se litt på den der etterpå. Når vi kommer til absorpsjonsregler, så kommer den inn igjen. Her sånn sitter jeg med absorpsjonsregler, og den sier at A pluss AB er lik A. Det liksom ikke noe man trenger å tenke så veldig mye på, fordi at når jeg ser litt nærmere på A pluss AB, så kan jeg heller få den vanen at jeg tar og trekker det som felles utenfor, så vil du få en A på utsida, og så vil jeg inne i parentesen sitte med 1 pluss B inne i parentes. Og da vet du at når det står 1 pluss B inne i parentesen, så vil jo 1 pluss B den vil forsvinne bort sånn. Så det ikke noe sånn reglen går rundt og tenker på, det heller mye bedre da å trekke A'en ut. Og så vil du få samme løsninger uansett. Og det å sitte og nypugge bolske regler er ikke helt nødvendig. Her sånn ser vi at den 1 pluss B jo en helt grunnleggende regel. Og samme som A pluss 1, som da ga A. I dette tilfellet det riktig nok B, det går utover. Og både ett tall og B, den forsvinner helt ut. For det totalt sett så dette her, det en ener. Så jeg sitter egentlig med A gange 1. Og det jo like A. Så jeg kan jo skrive det opp. I og med at den går bort og blir en ener, så sitter jeg egentlig med totalt sett A gange med 1. Og det jo også en grunnleggende regel med åking. Og den vil jo gi en A. I det tilfellet her sånn, så sitter jeg med at A ganger parentes A pluss B er lik A. Det kan man jo også tenke seg til og faktisk gjøre på tilsvarende måte. Man kan faktisk ta og gange disse to sammen og se hva man da sitter igjen med. Og hvis du tar og gjør det, så kan vi vise det. Da sitter med A, A pluss A, B. Men så vet vi at A ganger A, det det samme som bare A. Så da sitter jeg med A pluss A, B. Og du ser at det uttrykket jeg nå sitter med her, så det akkurat det samme som jeg har her oppe. Og du vet at den gikk til A. Så jeg kan fortsette selvfølgelig bevise det på samme måten igjen, men normalt sett så det ikke en sånn regel du trenger å tenke på. Hvis du heller lærer deg metoden å gange ut og løse opp parenteser på, så vil du allikevel finne ut dette. Så i stedet for å gå og huske på dette, så vil du løse en sånn ved faktisk å
gange ut parentesen, og så vil du trekke ut det som felles igjen, og så får du 1 pluss b er lik a gange 1 er lik a. Så kan du tenke deg at hvis jeg fortsatt skulle fortsette på, fra denne, så ville jeg fortsatt her oppe og gjort det samme. Vi har absorpsjonsregelen. Der har jeg a pluss ikke a b er lik a pluss b. Legg merke til at denne, og faktisk den under der sånn, de sier akkurat det samme. Egentlig. Det bare et annet eksempel på det. Og denne regelen her sånn er veldig mye brukt når du løser boolsk algebra, og du må ofte leite etter sånne uttrykk som du har på venstre side her sånn, og dermed stryke den ikke an. Og som jeg har sagt til dere, at den an som alene, den må være alene, den blir så mektig at den slår ut alle motsatte av seg selv i de produktene som bortover. Og vi kommer til å basere oss på metoden som summa av produkter, hvor hvert ledd består av en og-port i en eller annen form. Så begge de to her, de sier det samme. Det samme om det da er ikke B. Det kan være en ikke C her og en C her sånn, og allikevel så ville da den biten der gå bort. Man kan gjerne ta nå og sammenligne det uttrykket der sånn med den distribusjonsregelen her sånn, så kan man faktisk bevise dette. Men når du holder på med boolsk algebra, så er det mye bedre å forholde seg til denne regelen her sånn i korthet, enn å måtte utlede den på den lange måten. Og hvis jeg sitter med A pluss ikke B nå, og skal ta og forkorte den, så kan jeg nå bare rett og slett gå opp på distribusjonsregelen, for den har jo allerede bevist her nede. Så det jeg gjør da, er at jeg tar og skriver den opp som distribusjonsregel. Da sitter jeg med A pluss pluss ikke A gange med A pluss B. Sånn. Nå er det så moro at man ser jo allerede at det her sånn sitter jeg med A pluss ikke A. Nå har jeg brukt den distribusjonsregelen her sånn. Og det er jo kjempemoro, for hvis man går til de grunnleggende reglene, så vet vi at hele den parentesen her sånn, den blir borte. Sånn. Og da sitter jeg egentlig med A pluss B. Og i stedet for å gjøre det på den tungvinn måneden der, og splitte det opp i to sånne parenteser, så forenkler vi egentlig reglene litt, og sier at så lenge vi har en singel inn i en eller kombinasjon, så burde man heller huske på at hvis du har en A sånn som det der, så vil den slå ut alle motsatte av seg selv på andre siden. Det gjør det mye enklere på kortet enn at du skal dele dette opp med hjelp av distribusjonsregelen. Så, og dette her det en sånn typisk regel som du ofte får helt på slutten av forkortninger med boolsk, hvor du bruker boolsk algebra til å forkorte uttrykk, hvor du da til slutt siden sist ikke finner A pluss ikke A, men du finner kanskje A pluss ikke A B, og klarer å få sett dette her i for eksempel en parentes, så er det egentlig bare til å huske på at du kan stryke det. Så vi forkorter egentlig disse reglene litt, for at det kanskje skal være litt enklere å huske på. Det samme her sånn, hadde dette stått i en parentes sånn, i en boolsk forkorting, så kunne jeg stryke den ikke an der sånn, for eksempel. Så, samme er hvis jeg hadde sittet med C ikke pluss CD, eksempelvis. I parentes, så i dette tilfellet så var den ikke sen så sterk at jeg kan stryke den sen der sånn. Blant de boolske reglene så finnes jo også de Morgans teorem, men den har jeg tatt i en egen video, så den kommer ikke jeg til å ta her. Ja, håper egentlig dette var litt forståelig. Jeg skal komme med noen eksempler hvor man bruker
disse bolske reglene til å forkorte ved hjelp av bolsk algebra. Jep, det var det.